Ja, de så kult ut da. Rufmus er et spillutviklingsfirma på Hamar. Spillet vårt er basert på norske eventyr. Hovedmarkedet vårt er her i Norge, første omgang. Men også USA, Tyskland, Sverige, Danmark. Olav Pettersen Gullsmedverksted er jo da en gullsmedbutikk med et eget verksted som produserer alt fra egne smykker til smykker som da folk kan bestille egne typer smykker. Da. Men å drive i Brumunddal som egen bedrift, det er veldig ålreit. Det å være kreativ som møbelsnekker, det er alfa og omega. Hamarkrakken er et produkt som er produsert på Hamar, som vi har tegnet og designet på måten at den går i 15 grader ned den veien her. Og så er den i 15 grader den veien her. Så det blir sånn at når du står og ser på krakken, så gir det deg et helt sånn visuelt skjevt bilde, som er litt av poenget med de gradene. Altså, den kreative næringen den kan jo vokse opp uansett hvor du er igjen. Men forholdene her er tilrettelagt for god infrastruktur. Jeg bodde en stund utenfor regionen og bodde i Oslo. Og når jeg kom tilbake igjen hit da, så var det som at jeg oppdaget Innlandet på nytt. Og i våre bilder så er det masse fra Innlandet som vi bruker. Femminuttsbyen i Hamar er at du har veldig kort vei til alt du skal gjøre. Og den byen kommer til å ta en sånn innlandshovedstadsposisjon. Da er Hamar midt i blinken. Bankers.